Nå skal jeg vise deg en funksjon som heter Zoom i PowerPoint, og den er ny og spennende. Du finner den under skillekortet Sett inn, og så går du bort her det står Zoom. Trykker jeg på pil nedover her, så får du tre forskjellige versjoner. Jeg skal først velge sammendrags-zoom, og trykker på denne knappen. Da får jeg spørsmål om hvilke lysbilder jeg vil ha med i sammensetningen min, og så trykker jeg på Sett inn. Da limte den inn lenke til de forskjellige presentasjonene mine her i Zoom. Og for å vise deg praktisk, hva er det som skjer når jeg setter i gang presentasjonen? Det er viktig at man har laget ferdig presentasjonen før man lager Zoomen, selvfølgelig slik at man kan velge lysbildene. Nå kan jeg gå inn, og så kan jeg klikke på hvem som helst av disse lysbildene. Den går inn, ser hva som skjer i lysbildet, og når lysbildet er ferdig, så går jeg tilbake til denne oversikten over lysbildene igjen. Dette er jo kanskje noe av problemet med PowerPoint, det er at det er en lineær presentasjonsform. Og du har ikke så veldig muligheter til å være impulsivt hvis ditt publikum kanskje spør om et eller annet. Nå sier du, ja, jeg kommer tilbake til det senere. Hvis du bruker denne type presentasjonsform i PowerPoint, så kan du være litt mer impulsiv. Jeg pleier alltid å ligge ned denne zoomen på lysbildet 2 hvis jeg raskt skal manøvrere meg rundt i PowerPointen min. Men i denne første alternativet jeg viste, da blir det sånn at man trykker på et lysbilde, så viser man det som skjer i lysbildet, og så går man tilbake ut i oversiktszoomen igjen med link til alle lysbildene. I og for seg så skjer det akkurat det samme hvis jeg går på Sett inn, velger Zoom og Inndelingszoom som jeg har gjort på skjermen nå. Da kommer jeg inn i det samme vinduet. Jeg velger ut de lysbildene jeg vil ha med meg i min presentasjon og trykker på Sett inn. Eneste forskjellen er at nå blir disse bildene bare satt inn, og jeg må selv trykke, dra rundt, plassere disse lysbildene på skjermen slik som jeg ønsker å organisere de. Jeg har muligheten å gjøre de større, mindre og så videre. De fungerer akkurat samme måten som jeg viste deg i den første alternativet. Det tredje alternativet heter lysbildezoom og har en litt annen funksjonalitet enn de to første. Hvis jeg nå velger den, så ser det ut akkurat som det tidligere. Jeg velger ut de lysbildene som jeg ønsker å ha med i presentasjonen min. Men tenk deg nå for eksempel at dette her er temaer. De jeg haker av er hovedtemaer, og så velger jeg Sett inn. Også her må jeg fordele disse hovedtemaene utover, slik at de blir presentert på en all-right måte når jeg viser det på skjermen. Men funksjonaliteten er som sagt litt annerledes. Når jeg går til lysbildefremvisning, og klikker på en av lysbildene, så går jeg som tidligere inn og ser på hva som skjer i lysbildet, men så går jeg videre i presentasjonen, og så trykker jeg meg videre, og nå er jeg inne og følger presentasjonen videre til selve presentasjonen er slutt.